Leksjon 1. Distraksjoner hjemmefra. Jeg har hatt litt hjemlengsel i det siste, og jeg leter etter måter å distrahere meg selv på. Det høres tøft ut, men jeg tror det kan bidra til å lette humøret og finne morsomme aktiviteter. Nøyaktig. Jeg har tenkt på å ta opp en ny hobby, kanskje noe kreativt. Det høres gøy ut. Å engasjere seg i kreativitet kan være en fantastisk måte å uttrykke seg på. Har du noen gang prøvd å male eller tegne? Ja, jeg synes det er avslappende, og det lar meg flykte inn i fantasien en stund. Jeg vil gjerne prøve det. Det kan hjelpe meg å distrahere meg fra savnet hjemme. Definitivt. I tillegg er det givende å se fremgangen din over tid. Hvilke forsyninger trenger jeg for å komme i gang? Leksjon 2. Hagearbeidsideer. Jeg har tenkt på å starte en hage på balkongen min for å gjøre den mer innbydende. Det er en god idé. En balkonghage kan gi så mye liv og farge til rommet ditt. Hvilke typer planter tror du ville trives i en liten balkong? Urter er et fantastisk valg. De er enkle å ta vare på, nyttig i matlaging. Jeg elsker den ideen. Friske urter ville definitivt forbedre mine kulinariske eventyr. I tillegg kan blomster lyse opp området og tiltrekke seg pollinatorer, noe som er nydelig. Ekte? Jeg har sett noen vakre blomstrende planter som ville se bra ut i potter. Nøyaktig. Bare sørg for at de får nok sollys og vann regelmessig. Jeg skal definitivt ha det i bakhodet. Har du noen spesifikke blomster du anbefaler? Leksjon 3. Samfunnsansvar. Jeg føler at vi som medborgere ikke må kaste bort denne tidens dyrebare gave. Absolutt. Hvert øyeblikk er verdifullt, og vi bør bruke det klokt for samfunnet vårt. Hva mener du er den beste måten å bidra positivt til samfunnet vårt på? Å engasjere seg i frivillig arbeid er en fantastisk måte å gi tilbake og hjelpe de som trenger det. Jeg er enig. Det kommer ikke bare andre til gode, men kan også være givende for oss selv. Nøyaktig. I tillegg skaper en følelse av enhet og forbindelse mellom mennesker. Har du deltatt på noen fellesskapsarrangementer nylig? Ja, jeg ble med på et lokalt opprydningsinitiativ, og det føltes flott å gjøre en forskjell. Det høres fantastisk ut. Hvordan følte du deg etter å ha bidratt med tid og innsats? Leksjon 4. Reiseplaner. Jeg har drømt om min neste ferie, og det høres spennende ut. Det er fantastisk. Hvilken øy vurderer du for din ferie? Jeg lener meg til å dra til en vakker øy i Karibia, kjent for sine fantastiske strender. Det høres fantastisk ut. Det krystallklare vannet og den hvite sanden må være så innbydende. Nøyaktig. Jeg kan allerede se for meg at jeg slapper av under solen og nyter naturen. Har du planlagt noen aktiviteter for turen, eller bare slappe av på stranden? Jeg vil gjerne prøve noen vannsporter, som snorkling eller kajakkpadling, for å utforske det marine livet. Det er en fantastisk idé. Oppleve undervannsverden kan være så spennende.
Sikkert. Har du noen favorittøyer du har besøkt som du vil anbefale? Leksjon 5. Elefantmøte. Her om dagen var jeg i dyrehagen, og jeg så en elefant som fanget oppmerksomheten min. Og virkelig? Hva skjedde da du så det? Han så på oss, så løftet han opp bagasjerommet og laget en høy lyd som fikk oss til å hoppe. Det må ha vært en overraskelse. Elefanter har så kraftige stemmer. Ja, det var utrolig å høre. Jeg visste ikke at de kunne være så vokale. De kommuniserer på fascinerende måter, gjør de ikke? Hvordan følte du deg i det øyeblikket? Jeg følte en blanding av spenning og litt frykt, men mest ærefrykt for størrelsen på ham. Jeg kan tenke meg. Å være så nær en slik majestetisk skapning må ha vært minneverdig. Det var det definitivt. Jeg vil huske det øyeblikket i lang tid. Leksjon 6. Finne den perfekte kjæledyrsengen. Hei! Jeg ser etter en ny kjæledyrseng til hunden min, men det føles overveldende med så mange valg der ute. Å, jeg skjønner helt. Hva slags seng håper du å finne? Er det for en liten hund eller en større rase? Hunden min er en mellomstor golden retriever, så jeg trenger noe som gir nok plass og komfort til at han kan krølle seg sammen. Det høres deilig ut. Har du vurdert materialer? Noen senger er laget med minneskum, som kan være veldig behagelig for kjæledyr. Ja, jeg har hørt om memory foam. Det høres ut som et flott alternativ, spesielt for leddene hans. Hva med de vaskbare trekkene? Absolutt et must. Se etter senger med avtagbare og maskinvaskbare trekk, det gjør rengjøringen så mye enklere. Det er et godt poeng. Jeg vil også sørge for at den passer godt inn i stuen min uten å se malplassert ut. Noen tips om stil? Sikkert. Det kan være lurt å velge en seng som komplementerer din eksisterende innredning, kanskje i nøytrale farger eller morsomme mønstre som passer til rommet ditt. Det er en god idé. Jeg vil også ha en seng som er slitesterk siden han pleier å tygge på ting når han kjeder seg. Leksjon 7. Nøytral i konflikt. Jeg leste nylig om hvordan Leger uten grenser opererer i katastrofeområder, opprettholder nøytralitet i konflikter. Det er fascinerende. Det er imponerende hvordan de utelukkende fokuserer på å gi medisinsk behandling uavhengig av den politiske situasjonen. Nøyaktig. De understreker virkelig at deres oppgave er å hjelpe de som trenger det uten å ta parti. Hvordan tror du de klarer det? Jeg ser for meg at det krever mye nøye planlegging og opplæring for deres ansatte å forbli upartiske i slike opphetede miljøer. Det må være utfordrende å navigere i kompleksiteten til ulike kulturer og politiske spenninger mens du yter hjelp. Absolutt. De må ha sterke protokoller på plass for å sikre at hver handling er i tråd med deres humanitære prinsipper. Og det handler ikke bare om medisinsk behandling, de må også vurdere sikkerheten til laget sitt, ikke sant? Ja, sikkerhet er avgjørende. De må ofte ta tøffe avgjørelser om når de skal gå inn eller ut av en konfliktsone basert på situasjonen. Det er utrolig hvordan deres forpliktelse til nøytralitet noen ganger kan sette dem i fare. De risikerer så mye for andre. Leksjon 8. Maritim musikk.
Jeg har hørt at folk i de maritime provinsene har en unik musikkstil som gjenspeiler kulturen deres. Ja, det er ganske interessant. Musikken inneholder ofte elementer av folketradisjoner og historiefortelling, tror du ikke? Definitivt. Jeg elsker hvordan musikk kan formidle historier og følelser fra lokalsamfunnet. Har du hørt på noen maritime band? Jeg har. Noen av dem blander tradisjonelle instrumenter med moderne lyder, og skaper en levende blanding som virkelig er fengslende. Det høres fantastisk ut. Jeg lurer på hvordan miljøet påvirker musikkstilen deres. Havet og livsstilen med fiske og seiling spiller en stor rolle, og inspirerer mange sanger om livet på vannet. Det må vekke en sterk følelse av nostalgi for de som vokste opp rundt disse breddene. Absolutt. Du kan høre lidenskapen og stoltheten i stemmene deres mens de synger om arven sin. Jeg vil gjerne delta på en maritim musikkfestival en dag. Det virker som en så morsom opplevelse. Leksjon 9. Komfortable sko. Jeg har vært på en søken etter å finne det perfekte paret med sko som er både komfortable og stilige for hverdagsbruk. Det er et flott mål. Komfort er viktig, spesielt hvis du er på beina i lange perioder. Hvilke stiler har du i tankene? Jeg vurderer joggesko eller kanskje noen uformelle loafers, men jeg vil sikre at de gir god støtte. Joggesko er et solid valg. Se etter dem med demping og buestøtte, føttene dine vil takke deg etter en lang dag. Det er et godt poeng. Jeg vil også ha noe allsidig som jeg kan bruke med forskjellige antrekk. Absolutt. Nøytrale farger som svart eller grå kan matche ulike stiler, noe som gjør dem til et praktisk tillegg til garderoben din. Jeg har også hørt om sko laget av pustende materialer. Tror du de er verdt å vurdere? Definitivt. Pustende materialer kan bidra til å holde føttene kjølige og tørre, noe som er spesielt viktig i varmere vær. Jeg kan se hvordan det ville gjøre en stor forskjell. Hva med prisklassen? Bør jeg investere litt mer for kvalitet? Leksjon 10. Nyttårsgave. Jeg er veldig glad for at faren min likte gaven til nyttårsdag. Det føltes fantastisk å se reaksjonen hans. Det er fantastisk. Hva endte du opp med å få ham? Jeg valgte en personlig fotoramme med et bilde av oss fra forrige sommers familietur. Det høres ut som en gjennomtenkt gave. Personlige berøringer gjør alltid gave mer spesielle, tror du ikke? Absolutt. Jeg ville at han skulle ha noe meningsfylt som han kunne verne om i mange år framover. Det må ha brakt frem gode minner for ham. Delte han noen historier om den turen? Ja, han mimret om eventyrene våre med å vandre og utforske nye steder. Det fikk ham virkelig til å smile. Det er så fint. Det er øyeblikk som det så skaper varige bånd mellom familiemedlemmer. Nøyaktig. Jeg føler at gaver som kommer fra hjertet har mer verdi enn noe materiell. Leksjon 11. Koble sammen normer og verdier. Det er interessant hvordan amerikanske normer og verdier kan kobles så effektivt med sport for kommersiell profitt. Ja, det er ganske fascinerende. Sport gjenspeiler ofte samfunnsmessige verdier som lagarbeid, konkurranse og utholdenhet. Nøyaktig.
Jeg tror det er derfor sport kan være et så kraftig markedsføringsverktøy. De vekker sterke følelser og lojalitet. Definitivt. Annonsører kan benytte seg av den lidenskapen, og få produktene deres til å resonere mer hos forbrukerne. Jeg lurer på hvordan denne forbindelsen har utviklet seg gjennom årene, spesielt med fremveksten av sosiale medier. Sosiale medier har endret spillet totalt. Det lar fansen engasjere seg med favorittidrettsutøvere og merker i sanntid. Det er sant. Det skaper en fellesskapsfølelse, noe som gjør folk mer sannsynlig å støtte både sporten og de tilknyttede merkevarene. Og influensere spiller en stor rolle i dette også, de kan påvirke kjøpsbeslutninger med sine påtegninger. Sikkert. Det er utrolig hvordan en enkelt idrettsutøvers anbefaling kan drive salg og øke merkevarens synlighet. Leksjon 12. Opptre offentlig. Har du noen gang opptrådt offentlig? Jeg har alltid vært nysgjerrig på hvordan den opplevelsen er. Ja, det har jeg. Jeg opptrådte på lokale arrangementer, og det var både spennende og nervepirrende. Jeg kan bare forestille meg. Hva slags opptreden gjorde du? Jeg sang i et samfunnstalentshow, publikums energi var utrolig, og det motiverte meg virkelig. Det høres fantastisk ut. Følte du deg nervøs før du gikk på scenen? Og, definitivt. Men når jeg først begynte å synge, virket det som om alle nervene mine bleknet. Det er virkelig inspirerende. Det er flott å høre hvordan lidenskap kan bidra til å overvinne angst. Nøyaktig. Jeg tror det å koble til publikum også utgjør en stor forskjell, deres støtte gir deg energi. Har du prestert mer siden da? Jeg vil gjerne høre hvordan reisen din har utviklet seg. Leksjon 13. Produktivitet om morgenen. Jeg tror min mest produktive tid er tidlig på morgenen. Jeg føler meg så energisk og fokusert i løpet av den tiden. Det er interessant. Jeg har hørt mange si at de også får gjort sitt beste om morgenen. Det er som om verden er roligere, og jeg kan virkelig konsentrere meg uten distraksjoner. Det kan jeg se. Har du en spesifikk rutine som hjelper deg med å maksimere morgenproduktiviteten? Ja, jeg pleier å starte med litt tøying og en sunn frokost for å gi energi til hjernen min. Det er en god idé. Å starte dagen med god ernæring kan sette en positiv tone for alt som følger. Nøyaktig. Jeg opplever også at å planlegge oppgavene mine kvelden før hjelper meg å komme i gang. Det høres smart ut. Å ha en klar plan kan definitivt bidra til å opprettholde fokus og motivasjon. Sikkert. Jeg prøver å takle de mest utfordrende oppgavene først mens tankene mine fortsatt er friske. Leksjon 14. Forutsigbarhet og planlegging. Det er sant, men det kan være uforutsigbart noen ganger. Det siste vi trenger er å savne planene våre på grunn av uforutsette omstendigheter. Jeg er helt enig. Livet har en måte å kaste kurveballer på, ikke sant? Ja, og det kan være ganske frustrerende når du har lagt ned så mye krefter på å organisere noe. Nøyaktig. Jeg tror det er viktig å ha en backup-plan i tilfelle ting ikke går som forventet. Det er en smart tilnærming. Fleksibilitet kan virkelig bidra til å redusere stress når ting endrer seg uventet. Sikkert.
Det handler om å tilpasse seg og finne alternative løsninger når de står overfor utfordringer. Jeg beundrer mennesker som kan tenke på beina og håndtere uforutsigbarhet med ynde. Jeg også. Det er en verdifull ferdighet som kan utgjøre en stor forskjell i hvordan vi navigerer gjennom livets overraskelser. Jeg antar at det handler om å opprettholde en positiv holdning, selv når ting ikke går som planlagt. Leksjon 15. Wimbledon og profesjonelle spillere. Det er interessant hvordan Wimbledon tillot fagfolk å delta like etter at Kings turné startet. Det endret tennislandskapet. Ja, det gjorde det virkelig. Introduksjonen av profesjonelle spillere brakte et nytt nivå av konkurranse og spenning til sporten. Jeg kan tenke meg. Å la de beste spillerne fra hele verden konkurrere på prestisjetunge arrangementer må være spennende for fansen. Absolutt. Det har hevet profilen til tennis og gjort det mer attraktivt for et bredere publikum. Jeg lurer på hvordan dette skiftet har påvirket utviklingen til unge spillere i dag. Det har sannsynligvis inspirert mange til å satse seriøst på tennis, vel vitende om at de kan drømme om å spille på så høye nivåer. Det er sant. Synligheten til toppspillere kan motivere unge idrettsutøvere til å jobbe hardt og forbedre ferdighetene sine. I tillegg skaper en rikere historie for sporten, med legendariske kamper som fansen vil snakke om i generasjoner. Jeg elsker historiene som utspiller seg under turneringer. De setter et personlig preg på konkurransen. Leksjon 16. Hvor skal du? Selvfølgelig hjelper jeg deg gjerne. Hvor er det egentlig du prøver å gå? Jeg håper å komme til den nye kunstutstillingen i sentrum. Jeg har hørt så mye bra om det. Det høres fantastisk ut. Trenger du veibeskrivelse, eller er du kjent med området? Jeg er ikke så kjent, så jeg kan definitivt bruke litt veiledning. Hva er den beste veien å ta? Hvis du går rett ned denne veien, kommer du til hovedtorget, og derfra er det bare en kort spasertur. Det er nyttig. Er det noen landemerker jeg bør se etter underveis? Ja, du passerer en stor bokhandel på venstre side. Det er vanskelig å gå glipp av. Utstillingen er bare en blokk etter det. Stor. Jeg elsker å besøke bokhandler, så jeg kan komme innom på veien. Er utstillingen verdt et besøk? Absolutt. Kunstnerne som presenteres er ganske anerkjente. Arbeidet er utrolig inspirerende. Leksjon 17. En ny undersøkelse av store idrettsutøvere. Hørte du om hvordan Martina Navratilova og Florence Griffith ble diskutert i en nylig reeksamen av karrieren deres? Ja, det gjorde jeg. Det er fascinerende hvordan deres prestasjoner fortsetter å vekke samtaler om sport og talent. Jeg tror det er viktig å fremheve bidragene deres, spesielt siden de brøt så mange barrierer i friidrett. Absolutt. Navratilovas innvirkning på tennis og Griffith hastighet i friidrett er legendarisk. Det er interessant å se hvordan arven deres blir sett på i dag sammenlignet med da de aktivt konkurrerte. Ja, samfunnsoppfatninger har endret seg, og det er forfriskende å se disse idrettsutøverne få den anerkjennelsen de fortjener. Jeg er enig. Historiene deres inspirerer fremtidige generasjoner til å forfølge drømmene sine, uansett utfordringer. Nøyaktig.
og det er avgjørende å ha samtaler som hedrer deres harde arbeid og dedikasjon til idretten deres. Jeg lurer på om denne omprøven vil føre til flere diskusjoner om likestilling i friidretten. Leksjon 18. Restaurering av gamle bygninger. Har du noen gang tenkt på hvor mulig det er å restaurere gamle bygninger? Det er så mange historiske perler der ute. Ja, det har jeg. Det er utrolig å tenke på at noen arkitekter er villige til å ta på seg slike utfordrende prosjekter. Høyre. Å restaurere gamle strukturer bevarer ikke bare historien, men bringer også liv tilbake til lokalsamfunn. Nøyaktig. Det er som å gi nytt liv til bygninger som forteller historier fra fortiden. Jeg lurer på hva slags utfordringer arkitekter møter når de jobber med disse restaureringsprosjektene. Det er mange, fra å sikre strukturell integritet til å finne materialer som matcher det originale designet. Det høres komplisert ut, men det må være givende å se det endelige resultatet. Absolutt. Hver restaurert bygning har sin egen karakter, noe som bidrar til sjarmen til nabolaget. I tillegg øker det ofte lokale økonomier ved å tiltrekke seg turister og nye innbyggere. Leksjon 19. Ting å gjøre. Du vet, jeg har innsett at det er så mange ting å gjøre her, spesielt når været blir bedre. Jeg er helt enig. Det er det perfekte tidspunktet for å takle noen av disse oppgavene, som å bytte ark og rydde opp. Ja. Friske ark kan gjøre en slik forskjell, men det virker som en uendelig liste over gjøremål noen ganger. Jeg vet hva du mener. Det er overveldende å tenke på alt som må gjøres. Nøyaktig. Men når det først begynner, føles det ofte tilfredsstillende å krysse av ting på listen. Det er sant. Kanskje vi kan motivere hverandre til å få ting gjort denne helgen? Det høres ut som en plan. Vi kan gjøre det morsomt og givende å fullføre alt på listen vår. Ja. Og kanskje vi kan feire etterpå med et godt måltid eller en filmkveld? Jeg elsker den ideen. Det vil gi oss noe å se frem til etter alt det harde arbeidet. Leksjon 20. Et danseminne. Du vil ikke tro hva som skjedde på festen i går kveld. Emman ba moren min danse. Virkelig? Det høres ut som et morsomt øyeblikk. Moren din må ha vært glad? Det var hun virkelig. Hun er en veldig god danser, og det var deilig å se henne kose seg. Det er fantastisk. Dans kan være en så glad måte å få kontakt med andre på. Absolutt. Jeg tror det brakte frem mange gode minner for henne fra hun var yngre. Jeg kan tenke meg. Det er hyggelig å se foreldre slippe løs og ha det gøy på den måten. Ja, det minnet meg om hvor viktig det er å verne om de øyeblikkene sammen. Definitivt. Det er de små opplevelsene som skaper varige bånd i en familie. Jeg er glad jeg var der for å være vitne til det. Det gjorde kvelden enda mer spesiell. Leksjon 21. Komme tilbake til musikk. Å, du burde komme tilbake til det. Å spille et instrument er så tilfredsstillende og gir så mye glede. Jeg vet. Jeg pleide å spille piano hele tiden,
og jeg savner virkelig det kreative utløpet. Det er aldri for sent å begynne igjen. Jeg vedder på at du vil plukke den opp raskt og nyte den like mye som før. Det er sant. Jeg husker hvor beroligende det var å spille, og hvordan det hjalp meg å uttrykke følelsene mine. Nøyaktig. Musikk har en måte å koble oss til følelsene våre på en unik måte. Jeg tror jeg starter med å øve på noen av favorittsangene mine, som kan vekke motivasjonen min. Det høres ut som en flott plan. Å spille sanger du elsker kan gjenopplive lidenskapen for musikk. Ja, og kanskje jeg til og med kan bli med i en lokal gruppe eller ta noen timer for å møte andre musikere. Det ville vært fantastisk. Å samarbeide med andre kan gjøre det enda morsommere å spille. Leksjon 22. Møte frister. Med deres fravær vil vi ikke være i stand til å fullføre prosjektet i tide, noe som er bekymringsfullt. Jeg vet. Det legger et stort press på oss andre for å ta opp slakk og overholde fristene våre. Nøyaktig. Vi trenger alles innspill for å sikre at prosjektet er vellykket, oppfyller våre standarder. Det er frustrerende fordi vi alle har jobbet hardt, og manglende tidsfrister kan påvirke omdømmet vårt. Ja, og det er viktig å kommunisere med teamet om eventuelle forsinkelser for å håndtere forventningene. Jeg er enig. Kanskje vi bør diskutere hvordan vi skal omfordele oppgaver, slik at de kan holde oss på sporet. Det er en god idé. Å samarbeide om en løsning vil hjelpe oss å komme oss effektivt videre. I tillegg kan vi oppfordre de som er fraværende til å ta igjen det når de kommer tilbake til laget. Absolutt. Det er viktig å støtte hverandre, spesielt i utfordrende tider. Leksjon 23. Endre perspektiver. Temaet for mennesker som engasjerte seg i sex før ekteskapet blir mer åpent, tror du ikke? Ja, det er interessant hvordan samfunnssyn har endret seg, noe som åpner for større diskusjoner om slik atferd. Nøyaktig. Det ser ut til at det er mindre dømmekraft nå, og folk aksepterer mer individuelle valg. Jeg er enig. Denne åpenheten kan føre til sunnere samtaler om relasjoner og samtykke. Det er viktig å skape et miljø der folk føler seg komfortable med å diskutere sine erfaringer. Absolutt. Utdanning og forståelse kan bidra til å redusere stigmer rundt disse temaene. Jeg lurer på hvordan dette perspektivskiftet påvirker yngre generasjoner og deres syn på forhold. Det oppmuntrer dem sannsynligvis til å være mer ærlige og kommunikative med partnerne sine, noe som er viktig. Ja. Åpne diskusjoner kan føre til sunnere relasjoner og bedre forståelse av personlige verdier. Leksjon 24. Gårdsprodukter. Det er uheldig hvor mye gårdsprodukter som noen ganger lar seg råtne. Det er et alvorlig problem på steder som St. Catharines, Ontario. Ja, det er det virkelig. Det er frustrerende å se så mye potensiell mat kastet bort når det er mennesker i nød. Nøyaktig. Jeg tror bedre distribusjonssystemer kan bidra til at ferskvare når de som trenger det. Det er sant. Mange selgere jobber hardt for å finne løsninger, men det er et komplekst problem. Jeg lurer på hvilke spesifikke utfordringer de lokale kjøpmennene møter med å få avlingene sine ut på markedet.
Det kan være logistikkproblemer, som transport eller lagring, som gjør det vanskelig å selge alt i tide. Ja, og sesongmessige endringer kan også påvirke tilbud og etterspørsel, noe som fører til at overflødige avlinger ikke blir solgt. Det er en tøff syklus, og det er viktig å finne innovative måter å redusere avfall i landbrukssektoren. Jeg er enig. Fellesskapsinitiativer kan spille en betydelig rolle for å håndtere disse utfordringene effektivt. Leksjon 25. Undervisningsassistentstøtte. Mye av alt kan være overveldende når du har en lærerassistent som må være hos deg hele tiden. Jeg kan tenke meg. Det må være utfordrende å ha noen til stede hele tiden mens man prøver å lære eller fokusere. Nøyaktig. Noen ganger vil jeg bare ha litt plass til å tenke selvstendig uten å føle meg overvåket. Det er forståelig. Det er viktig å finne en balanse mellom støtte og personlig plass i læringen. Ja, og selv om det er fordelaktig å ha assistanse, kan for mye føles kvelende, spesielt under kreative oppgaver. Jeg er enig. Det er viktig for elevene å ha friheten til å utforske ideer og gjøre feil på egen hånd. Jeg lurer på om det finnes måter å strukturere støtten på slik at den føles mindre påtrengende. Ja, kanskje planlagte innsjekkinger i stedet for konstant tilstedeværelse kan gi en bedre balanse. Det høres ut som en god idé. Det vil tillate elevene å føle seg støttet mens de fortsatt har friheten til å vokse. Leksjon 26. Stjerner og myter. Har du noen gang lurt på hvordan mennesker eller dyr ble stjerner på himmelen, som den mektige jegeren Orion som jager oksen Tyen? Ja, det er et spennende tema. Historiene bak konstellasjoner er ofte fylt med eventyr og symbolikk. Nøyaktig. Orion er avbildet som en jeger, og jakten på Tyen tilfører nattehimmelen en spennende dynamikk. Jeg elsker hvordan disse mytene gjenspeiler menneskelige opplevelser og følelser. De gir oss en måte å få kontakt med kosmos på. Høyre. Det er utrolig å tenke på at eldgamle kulturer brukte disse historiene til å forklare naturfenomener. Og de fungerte ofte som en måte å lære bort eller formidle verdier til de yngre generasjonene. Ja, historiefortelling er et så kraftig verktøy for å formidle kunnskap. Har du en favorittkonstellasjon? Jeg er spesielt glad i Pleiadene. Måten disse stjernene grupperer seg på er så vakker og mystisk. Pleiadene er fantastiske. De minner oss om naturens skjønnhet og universets underverker. Leksjon 27. Deilige tacos al pastor. Jeg må si, deilige tacos al pastor er en av mine favoritt-meksikanske matvarer. De er rett og slett utrolige. Jeg er helt enig. Kombinasjonen av marinert svinekjøtt, ananas og de fantastiske krydderne er bare uslåelig. Ja. Måten smakene smelter sammen på er et kulinarisk mesterverk. Har du prøvd å lage dem hjemme? Jeg har. Det er en morsom prosess, men ingenting slår den autentiske smaken du får fra en gateselger. Ekte? Det er noe spesielt med å nyte dem ferske fra grillen, spesielt med en skvis lime. Nøyaktig. I tillegg bidrar den livlige atmosfæren til et tacostativ til hele opplevelsen. Har du et favorittsted for tacos al pastor?
Det er dette lille stedet i sentrum som gjør den perfekt, kjøttet er så mørt og smakfullt. Det høres fantastisk ut. Jeg må sjekke det ut. Jeg elsker å oppdage nye matsteder. Leksjon 28, sjekke varsler. Jeg vet, ikke sant? Jeg kan ikke gå en time uten å sjekke telefonen for varsler, det er nesten som en avhengighet. Det er det virkelig. Vi har blitt så vant til umiddelbare oppdateringer at det føles rart å koble fra. Nøyaktig. Noen ganger lurer jeg på hvordan folk klarte seg før smarttelefoner ble så utbredt. Jeg tror det handler om balanse. Mens det er flott å holde kontakten, bør vi også ta pauser fra skjermene våre. Det er et godt poeng. Jeg har prøvd å angi bestemte tider for å sjekke telefonen min i stedet for å se på den hele tiden. Det er en smart tilnærming. Det kan bidra til å redusere angst og forbedre fokus på andre aktiviteter. Sikkert. Jeg opplever at når jeg ikke sitter klistret til telefonen min, kan jeg nyte samtaler og opplevelser mye mer. Absolutt. I tillegg tillater det dypere forbindelser med menneskene rundt oss, noe som er uvurderlig. Ja. Jeg synes vi bør utfordre oss selv til å ha telefonfrie øyeblikk gjennom dagen. Leksjon 29, potting av planter. Hvordan kan jeg finne ut om det er på tide å ompotte plantene mine? Jeg har lagt merke til at røtter kommer ut av bunnen av potten. Det er et tidlig tegn. Hvis du ser røtter dukke opp, er det definitivt på tide å vurdere å gi plantene dine større hjem. Jeg har hørt at ompotting kan gi dem mer plass til å vokse, men jeg er litt nervøs for prosessen. Det er forståelig. Bare vær forsiktig når du fjerner planten fra den nåværende potten, og prøv å ikke skade røttene. Det gir mening. Bør jeg bruke fersk jord når jeg ompotter? Ja, definitivt. Frisk jord gir næringsstoffer som planten din trenger for å trives i den nye plassen. Stor. Jeg skal sørge for å velge riktig type jord for den spesifikke planten jeg planter om. Det er en klok avgjørelse. Og ikke glem å vanne den godt etterpå for å hjelpe den å sette seg inn. Takk for tipsene. Jeg føler meg mer trygg på ompotting nå. Leksjon 30, økter og anbefalinger. Det er fascinerende. Har du deltatt på noen økter ennå? Jeg vil gjerne høre om din erfaring. Jeg har. Øktene jeg deltok på var utrolig innsiktsfulle og engasjerende, og jeg lærte så mye. Det høres fantastisk ut. Var det noen spesielle temaer som skilte seg ut for deg? Ja, en økt fokuserte på innovative undervisningsmetoder, og det åpnet virkelig øynene mine for nye muligheter. Det er flott. Jeg tror å utforske ulike teknikker virkelig kan forbedre læringsopplevelsen for elevene. Absolutt. Jeg tok mange notater og kan ikke vente med å implementere noen ideer i min egen praksis. Jeg vil gjerne høre mer om hva du har lært. Kanskje vi kan diskutere det over en kaffe? Jeg ville elske det. Det er alltid hyggelig å dele ideer og inspirere hverandre. Sikkert. I tillegg er jeg interessert i å delta på flere økter. Noen anbefalinger?